Ok, Bartepus. Hvis du var regnbuekongen, hvor ville du helst ha sittet på snadder og snask-partiet mitt? Så vanskelig valg. Skal vi se. Her! Bartepus! Hva? Det er jo en perfekt plass. Det er jo midt i smørøyet. Mjau! Oi, å stelle i stand til selskap med kongen gjør meg ganske... Først, da er det tid for en slurk supersøt sassoni-jus. Nektar for guder! Vær så god. Unnskyld. Ups, unnskyld meg, var det den siste? Nå ga du meg en god idé! Vil du bruke sugerør som en løsvart, liksom? Din tulling! Vi kan skaffe noe ferskpresset sassoni-jus til regnbuekongen! Og jeg vet hvor vi får tak i det! Hurra! Snadder og snask, snadder og snask! Vi tugger og knasser, vi smatter og slafser! På gåter og knask, og på snadder og snask! Regnbuevakt! Jeg er klar for snadder og snask! Begynner ikke Sanne selskap snart? Klokken tre, ja. Lavendellykke, da har jeg god tid til å gjøre meg klar. Regnbuevakt, kan du polere septeret for meg? Mens jeg trener på å slurpe og nippe. Der er den, Bondelykkedalen! Og der er Sassoni-moseøya. Det er bare så fint på de øyene. Velkommen til gårds, Sand og Bartepus. Hei, bondemosser. Vi skal ha et snadder og snask-party med regnbuekongen som gjest. Og vi lurte på om vi kan få litt... ferskpresset sassoni-jus. Wow! Hvordan visste du det? Det er eneste grunn til at folk kommer til sassoni-moseøya. Skulle du tro han er tankeleser? Jeg er veldig imponert over den bonden. Den gode smaken i sassoni-jusen kommer fra sassoni-mosen som vi dyrker på åkeren her. Dette er så... Wow! Myk sassoni-mose! Så deilig. Så veldig myk og mykt. Kan sassoni-mose vokse hvor som helst, bondemåser? Vi kan bare dyrke den på denne øya, siden den vokser så fort. Se her! Ja, det var kjapt! Nå skal dere få se hvordan vi presser ut safta. Bartepus! Kom da, syvsovertulling! Hæ? Hva? Jeg er på vei! Bare et øyeblikk. Ok. Ja vel, jeg får vel gi meg nå da. Og her har vi sassoni-pressa. Oi, den pressa er jammen diger! Sassoni-mosen skuffes opp og blir sluppet ned i pressa, som trykker og strekker ut mosen før den vris hardt for å presse ut all safta. Fantastisk! Er det sassoni-jus nå? Nesten. Nesten. Og her har vi den, ferskpresset sassoni-jus. Vær så god. Perfekt. Ta så mange dere vil til den snadder og snaskegreia. Oi! Takk, bondemosser! Det var så lite. Ha det bra! Hæ? Du skulle ikke være der, Mose. Bartepus, kom da! Jeg kommer snart. Jeg burde antagelig gi den tilbake til bondemosser. Bondemosser! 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 Da så. Da kan jeg vel like gjerne beholde denne. Veldig myk mosebiten. Supermyk, myk mose. Med den ultimate mykhet. Så myk. Sitter du bra? Gjett om. Bartepus, vi er hjemme. Det var en lang tur. Nå hadde jeg trengt en lur. Kom da, Bartepus. Kongen kan være her når som helst.
Greit. Ok, Mose. Bare ligg her til jeg kommer tilbake og tar en lur på deg. Jeg skal følge deg hjem senere. God natt. En ting til. Kan du være så snill og hjelpe meg å dekke på? Klart jeg kan det. Du tar snadderet, og jeg tar snaske. Oi! Er alt i orden? Ja. Jeg så bare en flikk som jeg må vaske vekk. Men jeg tar det. Bertebusslagermål! Kattelagermål! Wow! Katta helt spinnvill! Er du ferdig med å dekke på? Snart! Så langt! Så bra! Ikke lenge igjen nå! Du bruker jammen lang tid på å sette fram tre ljuskuler. Ja, men jeg vil at det skal være perfekt. Alt klart? Alt klart! Ja. Oi! Hva har skjedd? Jo, nå skal du høre. Husker du all mosen vi så på mosegården i dag? Jo, tilfeldigvis fikk jeg liksom en bitteliten bit av den med meg hjem. Ja, jeg gjorde nok det. Bitteliten? Men den var bitteliten da jeg fikk den. Men den er ikke så bitteliten nå. Å, ja! Bonden Mosser sa jo at mosen vokser veldig, veldig fort. Ikke sant? Jeg må ha sovnet da han sa det. Har jeg sagt hvor vidunderlig myk denne mosen er? Mange ganger. Men det positive er at nå kan jeg sove hvor som helst. Jeg er aldri langt unna en liten lur. Samme hvor, samme når, samme hva. Overalt, dag og natt, like bra. Jeg kan ta en liten lur, både hjemme og på tur. Ja, jeg sovner så lett. Det er enkelt, rett og slett. Jeg kan finne ro og fred, samme hvor jeg slår meg ned. Det er mykt, det blir så flott, men mosse sover jeg så godt. Samme hvor, samme når, samme hva. Overalt, dag og natt, like bra. Og mose, du er så myk. Det var en veldig fin sang, du. Men se hvordan mosen har spredt seg mens du drev og sang. Det blir ikke lett å ha et snadder- og snaskparty når huset er fullt av mose. Det går bra! Vi skal få det vekk! Det gror igjen! Akkurat som vi så på gården! Ok, ny plan! Vi kan dekke på utendørs! Vi rydder vekk mosen senere! God idé! Vi hindrer mosen i å spre seg ved å stenge vinduer og dører! Snadder og snaskparty utendørs. Jep, den mosen går jo ingen ingen steder. Et lite moseproblem har blitt et stort moseproblem. Vi trenger nok litt hjelp for å stoppe det. Litt ønskehjelp. Kumelo! Hei, Kumelo. Vi skal til ønsketreet, takk. Fortere! Mosen sprer seg! Skynd deg! Kjempebra! Der hilset Sanne og Bartepus. Hei, Zi! Hva driver du med? Vi trener på balansen. Ha deg! Takk, ønsker. Vi får fortsette senere. Hva kan jeg hjelpe deg med, da? Jeg skal ha et snadder og snask juice-party for kongen i dag. Men jeg har et stort sesonimose-problem. Og det bare vokser og vokser. Kvarker og kvasarer! Det kan du trygt si. Mosen sprer seg over hele regnbuebyen. All right. Nå får vi tenke oss om. Mosen har vist blitt et stort problem. Har du noen tanker, Sanne? Bartepus tok med litt mose fra Bondelykkedalen, og den sprer seg veldig fort.
Men den er så myk. Jeg trenger et ønske som kan få den til å slutte å vokse og spre seg overalt. Ønsketre har hørt deg, Sanne. Det er på tide å få dine tre ønsker. Jeg er klar. Ønsketre, ønsketre, gi meg et ønske, ja, to eller tre. Gi meg et ønske, ja, to eller tre. Gi meg et ønske, ja, to, kanskje tre. Ønsketre. Kan du vise meg hvilke krefter de har? Det skal være visst. Skal vi se. Ah, ja, her er det. Whoosh er navnet på blåseønsket. Det har enorm respirasjonskapasitet. Hva? Det betyr at han suger inn og blåser ut veldig kraftig. Jeg tror det blir mer enn nok mose å blåse vekk. Neste da? Hvor er... Kall er et ønske som kan fryse ting til is. Perfekt! Jeg kan fryse ned mosen så den ikke sprer seg. Kjempeide! Vi kan lage mosetapper! Ditt siste ønske er vrion. Det kan vri saker på alle slags vis. Jeg skjønner ikke helt hvordan vrium skal kunne stoppe mosen. Men jeg finner nok på noe. Takk for hjelpen. Og jeg takker ønsketre for ønskene som jeg får med. Ha det, Zy. Takk for hjelpen. Ha det. Litt av en jobb, regnbuevakt. Septret mitt skinner jo som en stjerne, jo. Jeg er klar for å dra til Sannes snadder og snask selskap. En vegg av mose? Jeg trodde ikke det var mosesesong. Jeg kommer jo ikke ut. Kan dere prøve? Purpurpetunier? Så ubeleilig. Hvis vi ikke får stoppet det snart, blir regnbueriket forvandlet til Sassoni Moseland. For et forferdelig sted. Sassoni Moseland hadde blitt... Bartepus, du har vel sett hva som egentlig foregår her, sant? Ja, jeg vet det. Men jeg kommer bare til å savne det sånn. Bartepus, nå må vi få dette moseproblemet under kontroll. Ønsket bli oppfylt! Er du klar for å puste og pese og blåse mosen langt av sted? Whoosh, ta i litt mer. Jeg vet du klarer det. Vent litt. Da du trakk pusten, løsnet mosen og havnet rett i munnen din. Kan du puste inn resten, tror du? Farvel, mose! Oi! Du har jo sugekraft som en superstøvsuger! Bra jobba, Whoosh! Nå kan du ta inndørs! Inndørs også? Bartepus! Nei vel. Vær så god! Da rydder vi opp resten av byen.
unnskyld meg. Farvel, Mose. Jeg vil alltid huske hvor myk du var. Så god og myk. Jeg skal gi deg noe som er like mykt å sove på. Lover du? Labbløfte. Ok, men jeg tror ikke du finner noe mykere enn supermyke gode Sassoni. Den har allerede nådd regnbueslottet. Har du plass til mer, Mose? Takk for hjelpen, Mosh. Jeg kommer tilbake og henter deg når du har fått fordøyd alt og blitt liten igjen. Men akkurat nå må vi begynne å fryse ned ting. Kumelo! Vi må skynde oss og stoppe all mosen. Ok, Kalle. Kom fram nå. Zipzap, hei. Jeg velger deg. Mono, Kalle. Ønsket blir oppfylt. Gjør deg klar, Kalle. Og du også, Bartepus, for nå blir det iskaldt. Hæ? Ja, men bra. Jeg har innebygde votter. Oh. Tror du virkelig Kalle kan fryse ned alt dette? Vi må jo prøve. Nå får du fryse ned mosen. Det funker. Mosen sluttet å spre seg. Vi fortsetter. Kalle klarte det! Alt er fristende! Og så til regnbueslottet. Klar, ferdig, fri! Hallo, Sanne, Bartepus. Jeg var redd jeg ikke kunne komme til Snadder og Snask-selskapet deres i dag. Vi fikk et lite sasonimose-problem, deres høyhet. Men nå har den sluttet å spre seg. Så snart vi har fått skuffet det vekk, blir det Snadder og Snask til alle. Jippi! Og se! Vi kunne ikke ha fått bedre vær i dag. Sol og varme. Varmt. Og solskinn. Nå fikk jeg en ubehagelig smeltende følelse i magen, Sanne. Hva? Å, nei! Jeg burde latt den mosebiten bli igjen på Sasoni-moseøya. Jeg beklager, Sanne. Det var meg. Alt sammen er min skyld. Det går bra, Bartepus. Vi skal få alt normalt igjen med det siste ønsket. Tvinneønsket Vrion. Hvordan skal tvinning stoppe mosen i å mose? Det eneste den kan er å tvinne og vri på seg. Jeg tror vi har sett sånn tvinning en gang før. Men hvor? Jeg flettet meg noen kringler som jeg spiste til lunsj i går. De blir kjempegode. Kjempegode. Og jeg vred en ballong til en ballongmus til deg i dag tidlig. Jeg digget den ballongmusa. Så lenge det varte. Og saftpressa vi så på gården til Mosser, den hadde en tunnel der mosen ble vridd om, så saften kom ut. Et øyeblikk. Bartepus, vi har det. Tvinningen gjør sasoni-mosen om til sasoni-jus. Mosen blir presset til det bare er saft igjen. Høres ut som en god plan. Hvis noen kan få vekk all mosen, så er det du, Sanne. Takk, regnbuekonge. Klar, By? Altid. Bortsett fra når jeg sover. Men jeg er våken, så yes! Zipzap, hei, jeg velger deg! Våkn opp, Vrion! Ønsket blir oppfylt! Ok, Vrion. Da vrir og tvinner du mosen til det bare er saft igjen. Joho! Regnbue-rodeo! Så bra! Takk, Sanne. Bare hyggelig, deres majestet. Miau! Kom igjen nå. Følg etter meg. Denne veien. Her borte.
det vekk. Wow, det minner meg om en diger ljuskule. Nå blir jeg tørst igjen. Ok, alle sammen, er dere klare for slurp, slurp, slurp? Nam, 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 nam. Vosj og Kalle var jammen flinke til å bli kvitt all mosen. Men Vrium klarte å lage nok jus til hele regnbueriket. Jeg elsker sasoni-jus, og det er godt til fiskepuff-kjeks. Ok, Vrium og Vosj, tilbake på plass. Jubel og jus, Anne. Snadder og snask-selskapet er superbt. Takk, deres høyhet. Og best av alt, det er tomt for mose i hele regnbueriket. Skål for det. Bartepus, jeg har ikke glemt labbløftet mitt. Jeg tvilte aldri. Vær så god. En ny pute å sove på som er like myk som mose. Åh, takk, Sanne. Men det er ikke mulig at en pute kan være like myk som... Drøm søtt pus.